og de peker jo på denne tiden her. Altså, de sier at alt skal frem i lyset. Spesielt av influencers, hvor de opplever at det som blir presentert jo Plastic Fantastic, et liv som de selv ikke noen gang kommer til å ha sjanse til å leve, og det oppleves ikke ekte. De vil heller da ha det naturlige, ekte, versus det som bare glitter og glam og the perfect life. Du kan jo lire av deg de største spirituelle innsiktene, men så det denne walk the talk da. Og vi hører jo historier om guruer som man har møtt, hvor man bare føler seg bitteliten. Vi gjør det også i Norge spesielt, og jeg tror janteloven påvirker oss der. Jeg tror den i bunn og snakker til oss gjennom underbevisstheten vår, at vi skal ikke tro vi vet bedre og så videre. Det kan ikke bare gå over, for denne gangen så må vi si at nok nok. Bare det å våge å si ting høyt, selv om det ubehagelig. Men det å kjenne sinne, og det å si «åh», og så blåse ut, det trenger ikke være farlig. Det visst nok så vi også en tid hvor vi ikke lenger tåler bullshit. Vi har mindre aksept for masse forklaringer. Og dette den norrøne gudinnen for underverden. Det hun sa i kanaliseringen var at hun har blitt misforstått, og hun har blitt glemt, og hun har blitt sett på som djevelen, og så videre. Men nå har hun en mulighet til å komme frem med sin visdom. Så hun snakker om viktigheten av at vi ser på våre egne skygger, og som du sa, du var inne på det, as above, so below. Så inni oss har vi hele universet. Gamle strukturer bryter sammen, det ser vi. Kaos og kamp oppstår, det ser vi. Mange guder faller. Når balansen mellom lys og mørke går tapt, oppstår Ragnarok. Hei kjære alle sammen, og hjertelig velkommen skal dere være til en ny podcast-episode på Wisdom from North. Og dette jo stedet der vi stiller de store spørsmålene om livet. Vi snakker om åndelighet, spiritualitet og personlig utvikling. Og jeg heter Jannicke Øynes, og jeg har med meg min kjære kollega Ragnhild i studio i dag. Velkommen skal du være, helt fra Tyskland. Tusen takk, det har jeg gledet meg masse til. Jeg også, fordi at Ragnhild, vi tenkte i dag at vi skal drodle litt om tidene vi står i nå. Vi preget av det selv, jeg tror ingen ikke preget av det. Og vi har også lyst til å ta tak i selvfølgelig hva som skjer i vårt eget land, ikke bare i verden lenger, for lenge så hadde vi blikket der ute på all kaoset som skjedde i USA, og nå har det kommet hjem til oss. Og vi skal også ta opp det som vi også opptatt av, det jo spiritualitet, altså det vi driver med, hvordan dette også påvirker det vi gjør. Og grunnen til at jeg ble litt motivert til å spørre om du ville lage denne podcasten, og kanskje vil lage flere også, var at jeg fikk spørsmål om, men hvor står dere i Wisdom from North rundt avsløringer om spirituelle ledere og så videre, som da ikke virker å være autentiske. Og dit skal vi gå i dag. Og det jeg synes litt interessant da, det jo at på vår engelske podcast på YouTube, den har jo vokst veldig de siste årene. Og jeg legger jo ut 2 episoder i uken der. Og der intervjuer jeg jo kanaliserere og visionærer og forfattere og astrologer, ikke minst. Og de peker jo på denne tiden her. Altså de sier med forskjellige ord at dette mine ord, altså skulle eksplodere i 2025 og 2026, at alt skal frem i lyset. Og jeg synes det litt godt å se at det de da har predicted, da, det virker å være veldig sant. Altså, ja, trollet skal ut av esken, ikke sant? Jeg kom på en ting, det ikke så lenge siden, eller det var vel i januar en gang, hvor en eller flere snakket også om at det kommer avsløringer som vi ikke trodde var mulige. For husker jeg tenkte på at noe kan vi jo kanskje forutse eller tenke oss, men det det som skjer nå. Det jo avsløringer og den ene såkalte nyheten etter den andre som jeg tror ingen av oss hadde klart å helt tatt forestille oss.
Nei, og jeg tror det kommer mer og mer, og det er på alle mulige steder som vi ikke var helt forberedt på. For eksempel så nevnte du til meg at du leste en artikkel om, var det ikke en reaksjon på sosiale medier, om at folk ikke helt orker det som er fake lenger? Ja, det var faktisk i dag morges, og det gjaldt da unge mennesker. Jeg håper jo egentlig at det skal spre seg til oss andre også. At det var rett og slett flere og flere som gjorde såkalt unfollow, står stille for meg hva det norske ordet er, på spesielt da influencers, hvor de opplever at det som blir presentert er jo Plastic Fantastic, et liv som de selv ikke noen gang kommer til å ha sjanse til å leve, og det oppleves ikke ekte. Og det er nesten så jeg venter på det, for jeg tenker at vi kan bare tåle den kalde falskheten, eller det bildet, eller det sløret, eller det filtret så mye, før vi skjønner at, vet du hva, nå orker jeg ikke mer. Så det var flere som snakket om det, altså det var folk som da er primært på sosiale medier, som sier det at de vil heller da ha det naturlige, ekte, kjedelige faktisk, versus det som bare er glitter og glam og the perfect life. Og det gir så mening, fordi at hva er det som vi føler når vi ser på Plastic Fantastic, og det som er så perfekt der ute? Jo, vi føler oss dårligere. Ikke sant? Det er en mekanisme som skjer i mennesket ved at vi begynner å sammenligne oss, og vi føler at jeg er ikke der, ergo det er noe jeg ikke har fått til. Og det er jo også for de personene som utstråler dette her, da, det er jo en beskyttelse også, fordi at de igjen tror at de må være sånn. Og dette her skriver jeg om i boken nå, for jeg sitter jo egentlig og skriver bok om selvkjærlighet. Og jeg hadde jo dette er en liten sidespor, men jeg hadde jo en drøm om at den skulle være ferdig for lenge siden. Men nå tenker jeg at det er en mening med alt, fordi det kommer så mye frem som er så spot on i forhold til hva jeg snakker om i boken. Og blant annet, det jeg begynte å tenke på er denne livsløgnen til Ibsen. Altså Ibsen snakket jo om livsløgnen i Villanden. At hvis du tar vekk livsløgnen fra mennesket, så, hva var det han sa da, noe rundt at da tar du vekk gleden, eller da har man på en måte, det er den man lever på da. Men jeg tenker at hvis vi tar bort livsløgnen, så kommer vi egentlig ned til det ekte. Det vi egentlig er, og det er et menneske på godt og vondt. Altså at vi har skyggesider, og vi har lys. Og nå vet jeg ikke når vi legger ut denne episoden, men vi skal legge ut nå en engelsk episode med en som heter Jack Morgan på engelsk kanal, og han kanaliserer, og han var faktisk inne i akademika og jobbet med the left brain, for å si det sånn, og skrev mange vitenskapelige artikler, men så fikk han en del åndelige opplevelser som var ganske out there. Altså han trodde han begynte å bli gal, men nå kanaliserer han, og han har skjønt at ok, det var en åndelig oppvåkning. Og han snakker mye om mørke. Altså han våger å gå der. Og dette er en lang, lang samtale, men jeg synes dette er spennende. Fordi at i spiritualiteten, hvis vi skal ta det her først, så er det ofte at vi har hatt en tendens til, for mange år siden, veldig denne positive tenkningen. At vi skal tenke positivt, vi skal visualisere, vi skal manifestere, vi skal ha denne oppstigningen. Vi skal ut der et eller annet sted, i stedet for å være hjemme i kroppen. Fordi kroppen og ego har kanskje blitt sett på som noe litt mørkt og negativt. Men det som kommer mye mer frem nå, det er jo i spiritualiteten da, at vi består jo av mørke. Og mørke har en funksjon. Og hvis vi føler sjalusi eller sinne eller irritasjon, så har det også en flip side, altså det har også en positiv side. For eksempel sinne da, som er et godt eksempel. Når du føler sinne, så er jo for eksempel det et tegn på grensesetting, at noen har trådd over grensene dine. Og da i forhold til, nå må jeg ikke snakke meg vekk her, men det jeg hadde lyst til å få frem da i forhold til visdom og lyset. Det Jack sier i det intervjuet, det er at, nå må jeg få dette riktig, han sier, the light provides love. The darkness provides wisdom.
Får jeg lov å stupe inn Ja, og si ja, en ja, ting? ja. For jeg tenkte på, men det er bare før du går inn til det, for jeg vet du skal si noe kjempespennende i forbindelse med intervjuet med han. Det er både dypt, og jeg tenker at budskapet hans er meget relevant. Det som jeg tenkte på det du sa, og det er kjempeinteressant, det er det at ja, jeg tror helt riktig, i lang tid så skulle vi bare, ja, som du sier, tenke positivt, være positivt. Det var veien. Og det mørke, det skulle håndteres typ med psykologi. Da skulle vi bare snakke oss ned, og så skulle vi måtte bare nærmest bare se på vårt egen barndom eller vårt egen mørke mer som sånn aksept. Men det var ikke snakk om å akseptere det som en vesentlig del av oss selv. Og jeg tenker som akkurat som dager. Vi må ha mørke, vi må ha natten for å få dagen. Altså veldig enkle forklaringer, men det er jo sant. Og jo mer av dette så jeg vet ikke om jeg liker ordet mørke engang, altså, men den siden av oss, da, mørkere, ok, som vi kan lære oss selv å kjenne på, og kjenne oss selv den delen, jo mer kan vi ta fram den lyse siden av oss selv, da. Det går ikke an å bare ha det ene versus det andre. Og jeg kom på en ting også når du sa det med sinne. Dette er litt personlig, det må jeg innrømme. Men jeg tenker at det også har vært en sak at i mange, mange år så har det å vise sinne vært sett på som veldig negativt. Da har du mista den. Da har du ikke kontroll. Og jeg har tenkt på det i forbindelse med det å ha barn. Og da vet jeg det er litt sånn brannfakkel. Men jeg har kjent på et sinne rundt denne troen og denne tanken om at vi skal også ikke vise sinne overfor barn. Mm. Og jeg kommer på et intervju som vi begge to faktisk så her om dagen, hvor det var jeg som snakket om at han hadde mistet egentlig manndommen sin i å bare skulle forklare alle situasjoner overfor barna sine, overforstå. Jeg kom plutselig på det, denne saken der nå. Fordi jeg tenker at sinne er en naturlig følelse, men hvis vi vokser opp i den tro at sinne er farlig, så vil vi jo prøve å forsøke å undertrykke den, og med andre ord vil vi aldri kjenne oss selv 100%. Nei. Så selv om det er et sidespor, så mener jeg at det å lære at sinne er ikke farlig. Det er farlig hvis det skader noen, by all means, ikke det jeg snakker om. Men det å kjenne sinne, og det å si åh, og så blåse ut, det trenger ikke være farlig. Nei, og sinne, når jeg føler meg sint, så er det jo ofte fordi jeg føler urettferdighet. Ja. Og jeg føler eventuelt om det er noen som har gjort noe urettferdig mot meg, eller de rundt meg, at dette her er feil. Dette her aksepterer jeg ikke. Mm. Og da kommer vi litt til den tanken om at vi skal akseptere alt. Og da tenker jeg at det er litt misforstått, fordi at ja, what you accept goes away, and what you resist persist. Men det er jo at det, også what if you resist har motstand mot sinne, og motstand mot vonde følelser, så vil jo de bare vedvare. De forsvinner jo ikke. Nei. Så jeg tenker denne aksepten handler kanskje om å akseptere at ok, nå kjenner jeg det jeg faktisk gjør, men ikke at det er feil. Altså jeg tror vi kanskje misforstår litt denne aksepten også, at vi skal akseptere det og derfor ikke gjøre noe med det. Nei, jeg kan akseptere at nå er jeg sint, men det betyr ikke at jeg ikke skal gjøre noe med det. Helt enig. Jeg skal bare dra det tilbake til Jack, det han sier da. Han sier at hvis du for eksempel da bare jobber med skyggesider, altså mørke i deg selv, in lack of better words, altså, så blir du blir vis, du blir klok, men du kan også bli kald. Hvis du bare jobber med lyset, da blir du veldig bright lys, men du mister innsikten. Og love without wisdom can cause pain, sier han. For du har gode intensjoner, men det har ikke en retning. Det har ikke en jording. Mens visdom uten kjærlighet kan være brutalt og harmfullt. Og det jeg vil komme inn på her, da, det er at i den diskusjonen om spirituelle ledere, fordi at igjen, det var noen som sa, kan du adressere dette her, Jannicke? Dere som har en stemme, dette må dere ta fatt i, og hva synes dere om hva som foregår i Norge og i verden? Og det var en på kurset mitt, for jeg har det ultimate selvkjærlighetskurset nå, på spørretime så var det en som spurte om en spirituell lærer, som nå har blitt tatt i Epstein Files, ikke sant? Vi vet jo ikke om det, altså,
om han blir dømt eller hva. Men det er snakk om at han har en tilknytning da, til Epstein. Mm. Hva synes du om det? Og så sa jeg at jeg føler at det er mange spirituelle ledere opp gjennom historien, og også som eksisterer nå og lever nå, som har masse visdom, men de mangler en del av denne kjærligheten. Og jeg merker når jeg intervjuer, i forhold til når jeg snakker med disse lærerne, jeg intervjuer jo noen av de største spirituelle lærerne, og mest anerkjente, ikke sant, i verden, de som har masse følgere og så videre, så kan jeg kjenne hvordan de kan sette på et ansikt med en gang jeg begynner å intervjue, og så etterpå kan jeg, eller før, oppleve noe annet. Altså at jeg, selvfølgelig kan det være at vi ikke har kjemi og sånne ting, men det har vært noen ganger hvor jeg har følt at jeg har delt litt, da, og jeg ikke har blitt møtt med kjærlighet, men mer enn avvisning. Og da har jeg tenkt litt at, ok, kanskje denne personen er veldig karismatisk, er veldig god til å prate, og har masse visdom, men mangler litt av det store hjertet da. Og der har jo jeg kjent at jeg føler at jeg har en god nese for de som virkelig har begge deler. Og det er jo de for eksempel vi inviterer til å bli masterclasslærere i vårt medlemskap. De som har love and wisdom and love. Begge deler. Fordi at du kan jo lire av deg de største spirituelle innsiktene. Men så er det denne walk the talk da. Mm. Og vi hører jo historier om guruer som man har møtt, hvor man bare føler seg bitte liten. Man føler at de lærer hvordan du skal følge deres vei, men ikke at du skal lytte til deg, og at du er like kraftfull som dem. Og jeg skriver om dette eksempelet i boken, men jeg var i India en måned, og disse lærerne satt i hvite skjortler, og jeg er jo litt sånn skeptisk, ikke sant? Stiller masse spørsmål, selv om jeg er åpen. Og stilte spørsmål til det han sa. Og han dummet meg ut, latterliggjorde meg, fikk meg til å føle at jeg ikke var åndelig utviklet nok. Og der og da, det var mange år siden, så følte jeg at, nei, ikke sant, det er noe feil med meg. Men i ettertid, så er jeg så glad for at jeg har skjønt, herlighet. Han har ikke kommet noe lenger enn meg, og han mangler kjærlighet. Han har masse visdom, han var veldig vakker, sånn indisk mann. Men han trengte å få den der avstanden at jeg er her, og du er der nede. For meg er ikke det ren, altså ekte, autentisk spiritualitet. Og det er det jeg tror at vi merker, vi tåler det ikke lenger, vi orker ikke denne livsløgnen, fordi vi kjenner det i kroppen. At det Og det er er feil. det som, ja, og det er sikkert mange som har kjent akkurat samme, og det er den der lille stemmen, den lille, du vet, noen som tenker, er det jeg som bare kommer på det akkurat nå, men nei, det er hvor mange ganger det har vært en lille sånn, her er noe som ikke, det her stemmer ikke helt, men jeg kan ikke gripe fatt i det, det er ikke noe konkret, og så skjer da nå dette raset. Og det her med kunnskap versus kjærlighet, altså du kan dra det til egentlig det alt, for jeg tenker at et menneske, vi mennesker er personligheter, og noen mennesker har en karismatisk personlighet, altså de bare har det. Kunnskap kan vi alle tilegne oss, Mm. og da er spørsmålet om vi bruker den kunnskapen. Men det er først når vi har en livserfaring, og det hjertet kobles på, og at du faktisk kan gjøre en forskjell da. Så kanskje er det litt sånn at det som skjer nå, er på en måte litt sunt. Om Fordi, det er. ja, og Om det det er. å, og det å, fordi helt ubevisst, altså en ting er at det er mange mennesker som vi kan si nå at jo, vi har jo puttet det litt på piedestaler, men jeg tror det er ganske mange mennesker vi ikke engang, eller jeg tenker for mine egen del, ikke engang har tenkt på at de har puttet på piedestal. Ja. Og så er det den at, oi, nei da, det er jo bare hermetegn et menneske det også. Og vi alle er mennesker. Det er det jeg Ja. har skjønt. Vi alle er mennesker. Og det har hjulpet meg, husker jeg, når jeg satt og intervjuet Kjell Magne Bondevik. Han synes jeg for så vidt var helt nydelig. Altså, han er det motsatte av det vi ser nå, synes jeg da. Mm. Mm. Men plutselig, who knows, jeg vet ikke, alle har jo mørkside, men han satt jo og snakket åpent om sin depresjon, og jeg følte meg virkelig som en likeverdig med han. Og jeg tenkte jo også, han har sin erfaring. Ja, tidligere statsminister, men jeg har min erfaring.
så ingen av oss mer verdt. Men jeg synes det var så fantastisk hvordan han delte noe av det såreste for den norske befolkningen. Og så ser vi det motsatte nå. Og Mm. vi kaller det dårlig, ikke vi, noen kaller det dårlig dømmekraft. Og det gjør meg sint. Mm. Fordi det er en undervurdering virkelig av hele greia. Jeg blir skikkelig opprørt når det er det som forklares med så grove ting som folk har gjort. Det er å Jeg må være forsiktig med ordene mine her. Men da undervurderer du hele befolkningen. Som Ja. om vi ikke sitter her og ser på og skjønner hva som skjer. Mm. Og det at de ikke kan, som Bondevik, stå frem da, og si, vet du, I made a freaking big mistake. Mm. Fordi at vi alle har feil. Vi alle trår feil. Men om vi skal prøve å kamuflere, etter du til og med har blitt avslørt, så klarer du ikke å stå for det og si at, vet du, jeg har dummet meg totalt ut. Mm. Jeg er dypt lei meg. Beklager. Det er jo det vi venter på. Og da er det jo lettere å også tilgi. Men når vi hele tiden skal ha skjold på skjold og vise ingen feil, da, og nå refererer jeg til mange, men det Mm. er jo veldig mange som har visst om dette kameraderiet som har foregått i norsk politikk. Og det er jo noen som også har sagt fra om det, og så har de blitt latterliggjort igjen. Ikke Mm. sant? Og jeg tror at vi må endre fra, altså hele strukturen må begynne å endres nå. Fordi at jeg tror ikke nå, for folk er sinte, altså. Og det er rettmessig sinte. Jeg tenker det her, ja, Sinne er det første steget, det er superviktig. Det er jo sånn det er når man går gjennom et traume. Sinne er en del av det. Ja, du må få det ut på et eller annet vis. Så jeg tror det er kjempeviktig. Og så har jeg en annen tanke rundt det her. Det er som akkurat nå, så er det som det har skjedd et skred. Ja. Det er et skred som har skjedd. Det skjedde plutselig, vi var ikke forberedt. Det var kanskje noen få som hadde noen anelser om at det her kunne være et litt ømtålig område, men de fleste ante ikke at det kom til å skje. Så nå har skredet skjedd, og det skaper en masse følelser, det skaper en masse usikkerhet, en masse uro, fordi akkurat nå er det bare masse støv, det er stein, det er kaos, ingen vet noen ting. Og det er når det er sånt her kaos, at vi både har en mulighet til å rydde opp sammen, kjapt, men også å kunne bygge på nytt, bokstavelig talt, da. Så nå, akkurat nå så vet vi jo ikke hva er det som har blitt knust under skredet. Altså hvilke systemer eller maktposisjoner eller troer, ikke minst, troer på enkeltmenneskers meninger, hva den er, og hva som står igjen når støvet har lagt seg. For noe vil jo stå igjen. Ja, og hvem har gjort hva? Ikke Ja. sant? Vi har ikke oversikt, det er totalt kaos. Og Mm. det er masse flere filer som skal komme ut. Mm. Ikke minst filer om ufoer, det skal jeg komme inn Ja. på senere. Jeg har bare lyst til å holde litt tak i dette med å ikke snakke ut og snakke vår sannhet. Ja. Og jeg snakker mye om det i selvkjærlighetskurset og generelt, det å snakke sin sannhet. Og jeg vet at det ikke er bare bare. Og jeg vet at jeg har mine egne blind spots. Jeg har de tingene jeg er skamfull overfor, som jeg har gjort i livet. Ikke det at alt skal frem, og vi skal dele alt. Det er noe med å anerkjenne det, enten si det til terapeuten min, si det til partneren min. Og det har jeg begynt å øve på med partneren min, at vi snakker om det vi er skamfulle overfor. Dette har jeg gjort, jeg angrer på det. Bare for å eie, altså komme høyere opp i frekvens. Men det å snakke sant da, hvor er det jeg vil her? Jo, jeg føler at det vi kan gjøre i et forhold, hvor vi skal ha denne fasaden, ikke sant? Vi våger kanskje ikke å dele med venninner hva som egentlig skjer i forhold og så videre, for vi skal beskytte og vi skal holde fasaden. Men vi gjør det også på samfunnsnivå. Ja. Vi gjør det også i Norge spesielt, og jeg tror janteloven påvirker oss der. Jeg tror den er i bunn og snakker til oss gjennom underbevisstheten vår, at vi skal ikke tro vi vet bedre og så videre. Og det er fantastisk at vi har denne tillitskulturen. Det er veldig fint, og det er jo fantastisk fordi at vi har ikke så mye kriminalitet som kanskje andre land og sånn, og så videre. Så vi har mer tillit. Men alt som er for mye av det gode, altså, den kan også gå for langt.
Mm. Så hvis vi bare nå tier stille, og så bare går det over, og det så jeg en eller annen reporter sa, ja, men dette er bare en episode, det vil gå over. Og så tenkte jeg, nei, det Mm. kan ikke bare gå over, for denne gangen så må vi si at nok er nok. Og nå leser jeg akkurat en artikkel i VG nå, hvor jeg fikk ikke lest den ferdig. Nå er nok nok. Vi vil ikke ha mer av denne løgnen. Mm. Og flere av oss må snakke frem. Vi må snakke om det, vi må legge ut på Facebook. Ikke sant? Mange av oss tør ikke å gjøre det. Vi lener oss på at andre skal gjøre det og ta kampen. Men Mm. hver og en av oss har jo en stemme, og jeg har begynt å dele selv, og jeg syns det var litt skummelt. Fordi jeg er også, og det har vi snakket om, litt sånn redd for hvordan vil det gå sammen med Wisdom from North og så videre. Og Mm. så kjenner jeg at ja, men jeg må jo være autentisk og faktisk vise at jeg har mye mer temperament enn jeg kanskje har vist før. Og det er ok. Og jeg sier ikke at jeg er et perfekt menneske i det hele tatt. Jeg har absolutt mine blind spot, men jeg gjør så godt jeg kan. Og jeg forsøker å si unnskyld når jeg har gjort noe feil. Det øver jeg meg på. Og det synes jeg faktisk at jeg har blitt bedre og bedre på. Det er å si unnskyld, beklager. Jeg var ikke helt på mitt beste her. Jeg burde ikke sagt det, eller jeg burde ikke gjort det. Men jeg er bare et menneske. Så vi kan ikke tie stille, for da det var så fin setning. Silence is complicity. Mm. Altså da vedvarer det som er. Og nå sier disse spirituelle lærerne, som jeg i hvert fall stoler på, astrologer og så videre, altså the power back to the people, men også power back to you. Og så er det jo det der med å se seg selv, ikke sant? Ja. Ja. Mm. Jeg var akkurat tenkte på, for det er jo liksom as above, so below, og Ja. disse utrolig fine setningene der. Og igjen da, så tenker jeg det vi ser der ute, for å bruke det ordet da, for det er jo liksom utenfor huset vårt, ikke sant? Det skjer jo ikke, ja. Hvis vi er villige til det, så er det jo ta blikket tilbake og inn på oss selv, og inn på vår egen lille sfære. Og det kan jo starte med akkurat det du sier. Jeg kjenner at det treffer meg, det her med bare det å våge å si ting høyt, selv om det er ubehagelig. Og det å kunne våge å heve stemmen sin, altså heve i form av å faktisk si dette vil jeg, dette vil jeg ikke, dette synes jeg ikke er greit, dette synes jeg er greit. Hva det enn er da, men innen sin egen sfære, og begynne der, men kanskje begynne enda før det. Begynne med seg selv. Ja, kanskje det vi ser her ute er jo sånn tegn på at vi har levd også med en livsløgn overfor oss selv. Ja. Altså hvor ærlig altså noen ganger så tenker jeg, Gud, hvor ærlig har jeg egentlig vært med meg selv? Opp igjennom har jeg altså gjort eller sagt eller vært på en måte fordi jeg har tenkt det må jeg være eller gjøre, eller liksom, hva det enn er. Og når det her blir så synlig der ute, så er det en innmari fin mulighet til å snu det speilet og si, ok, hvor er det jeg skal ta den kampen? Og jeg tenkte på det du sa med, jeg husker jeg er elendig på å huske navn, men dette som skjer der ute, og hvordan dette påvirker også det enkeltindividet. Fordi at det visstnok så er vi også en tid hvor vi ikke lenger tåler bullshit. Ja. Altså vi har mindre aksept for masse forklaringer. Ja. Og igjen, der tror jeg det som skjer, at veldig mange av oss nå kjenner at slutt å bortforklare, slutt å være stille, vi vil bare ha svaret. Ja. Vi Det er kan godt tilgi, sannheten. kanskje til og med, men vi vil bare ha svaret. Vi vil bare at du kommer fram, ikke si du er syk eller du kan ikke, bare gi oss svaret. Og det samme med den bullshit-biten, den tror jeg, eller filtret, tror jeg, i hvert fall kan jeg kjenne på det, den er ganske tynn blitt. Altså, kom til poenget, jeg er ikke interessert i å, altså, nå finner jeg ikke helt ordene, men igjen, det som skjer der ute, det speiles innover igjen. Det blir mange ord, ikke sant? Forklaringer og ord. Og jeg så på nyheten i går, og det var en dame som snakket, og jeg skjønte ikke hva hun sa. Jeg bare, i alt det du sa nå, så jeg skjønte ikke poenget. Det var bare ord for meg. Og jeg har kjent at et av mine kjærlighetsspråk, vi har jo snakket litt om det at det er 5 kjærlighetsspråk, og du har en bonus på det i kurset mitt, det med at vi har vårt eget selvkjærlighetsspråk. Men ord er ikke mitt selvkjærlighetsspråk, fordi jeg i mitt liv har hørt så mange ord, men lite handling. Så ord bare preller av. Jeg må se handling. Det er da jeg skjønner at ok, nå skjønner jeg at personen mener.
det den sier. Um, hvor var jeg nå? Ja, Nå hadde, ja. ja, men får ta det litt tilbake, for jeg vet at du har noe spennende å snakke om det intervjuet som du hadde med Jack. Ja. Fordi sant, i og med at vi er i denne sfæren som vi er, og det er veldig gøy å se at det som har blitt predicted for jenta deg i stad, faktisk viser seg å være tilfellet. Og Jack snakket du jo med faktisk før jul. Ja. Og så kommer han nå med et helt annet perspektiv. Et helt annet perspektiv på det som nå skjer, enn det de andre har gjort. Ja, han pinpointer det gjennom et metafysisk perspektiv, da, som er det Ja. perspektivet vi har på det arbeidet vi gjør. Og det syns jeg er så hjelpsomt. For han snakker jo nettopp om at vi må gjøre vårt eget skyggearbeid, og jeg var jo inne på det. Fordi vi kan ikke bare gjøre dette lysarbeidet, tenke positivt og så videre. Vi må også se, ok, hvor er det jeg har disse skyggesidene mine? Og da har han begynte å kanalisere denne norrøne gudinnen, og det synes jeg var litt gøy da. For han er jo ikke fra nordiske land. Hela, hun blir kalt Hel eller Hela. Og dette er den norrøne gudinnen for underverden. Og det er datteren til Loke. Og hun føler seg da, det hun sa i kanaliseringen var at hun har blitt misforstått, og hun har blitt glemt, og hun har blitt sett på som djevelen og så videre, men nå har hun en mulighet til å komme frem med sin visdom. Og jeg stilte sånne banale spørsmål som, ja, henger du i helvete, liksom? Altså, hvem er du? Har du levd på jorden noen gang? Og så sa hun, nei, jeg lever gjennom dere. Og fra det perspektivet dere er, så kan det se ut som jeg henger i underverden, men det er ikke det jeg gjør. Og jeg har min funksjon, og Thor har sin funksjon, Loke har sin funksjon, Frøya har sin funksjon, men dette er min funksjon nå, og endelig kan jeg komme frem, for nå er det ikke sånn at de som snakker om dette blir brent på bålet lenger, ikke sant? Vi er i nye tider. Så hun snakker om viktigheten av at vi ser på våre egne skygger, og som du sa, du var inne på det, as above, so below. Dette er en av de universelle lovene, som sier at alt vi ser der ute i makro, alt vi ser ute i universet, det er også inni oss. Så inni oss har vi hele universet. Vi er et hav med små dråper. Ikke sant? Vi er fremdeles en del av havet. Så alt vi ser der ute er også et speil på hva som skjer der inne. Så for å endre det som skjer der ute, må vi også endre det som skjer her inne. Altså ta skyggen opp i lyset. Og jeg elsker de norske eventyrene. Nå skal jeg jo ha foredrag i Sedona om noen uker, og du er med på å lage foredraget og slidene. Og vi tar jo da lytterne gjennom denne Askeladden-reisen. For vi alle er jo på en stor heltereise, sånn jeg ser det. Og han møter hjelpere, ikke sant, på veien. Og han møter trollene. Og da er det et bilde som vi lager da, på trollene vi har i oss selv. De må vi se på. De skal ikke ta livet av oss. De er der for de har en beskjed. Og i stedet for å flykte, eller rømme, eller spille død, da, som er disse mekanismene vi har i hjernen, så kan vi møte dette trollet. Og da begynne å omfavne, sjalusien, jeg kan omfavne mine masker, jeg kan omfavne misunnelsen, irritasjonen, fordi det har en beskjed hvis vi snur mynten. Og det jeg også har lyst til å nevne, det er at Jack, tilbake til han da, snakker om at vi nå er i Ragnarok. Og det er så, jeg synes det er så kult. Når vi endelig får litt sånn visdom fra nord her, gjennom en britisk kar. Ragnarok, og da leser jeg på ChatGPT da, hva står det egentlig for? Så står det, i norrøn mytologi er Ragnarok den store omveltningen, ofte kalt gudenes skjebne. Det er ikke bare verdens undergang, men en syklus. Gamle strukturer bryter sammen, det ser vi. Kaos og kamp oppstår, det ser vi. Mange guder faller. Ja. Inauthentic spiritual leaders, perhaps. Verden renses.
En ny og fornyet verden vokser frem. Og det handler ikke om bare ødeleggelse, men sammenbrudd før fornyelse. Når balansen mellom lys og mørke går tapt, oppstår Ragnarok. Altså, Mm. det han sier, vi har ikke hatt balansen mellom lys og mørke. Det grøsser. Det var utrolig fint sagt. Ja. Ja, det er sterkt. Så vi er i Ragnarok now, og hel skal frem, og ja, alt skal frem i dagen. Jeg kjenner Når du snakker nå, tenker jeg kjenner sånn fornyet Tro! entusiasme. Det er sånn om altså jeg tenker hvis man bare åpner disse nyhetsappene eller hva det enn er, så kan man bare bli dratt inn i sorg og tristhet og frykt, ikke minst frykt. Men med det perspektivet der, så blir det her bare ja, det er som en skikkelig ja, det er som å si, huset raser, men du får mulighet til å bygge det på nytt, altså. Jeg syns det er så godt ja, med disse metafysiske forklaringene. Det er jo derfor vi Ja. driver med det vi gjør. Fordi at det gir jo en forklaring på at alt går ikke, for å si det sånn, til helvete. Det gjør ikke det. Det er en dypere grunn for at noe vakkert, en ny verden, skal tre frem. Og det er jo det vi alle drømmer om, tror jeg, innerst inne. Kanskje ikke de som jobber bare for makt og seg selv, men de aller fleste menneskene i verden, tror jeg, er gode. Det har jeg alltid Mm. trodd på, at 95% som er noe sånn, er gode mennesker som er fornuftige mennesker og vil det beste osv. Og så dessverre har vi gjennom historien og grusomme ledere og alt mulig som da har gått helt inn i det verste av det mørke, da. Det Mm. verste av det mørke. Ehm, og det, ja, igjen, det vil ikke overleve. Og så vil jeg nevne én ting som er litt morsomt. Mamma sendte meg en melding. Hun er jo påskrudd. Trump sier i dag i VG, eller ja, kanskje noen dager siden, at nå skal de også frislippe filer om ufoer. Mm. Og jeg hørte han i et annet klipp snakke seg bort om dette med ufoer. Og nå kommer da filene. Og det er så godt å se det òg, for hvor mange ganger har vi ikke snakket om på kanalen Disclosure, Open Contact is coming, og de har snakket om 2026 og 2027. Daryl Anka sa det jo nettopp. Mm. Og jeg er så spent på de filene at jeg Og Jeg igjen, er der så tror jeg også nysgjerrig. ja, og der også tenker jeg at der tror jeg vi ikke aner. Jeg tror det, igjen denne vanvittige overraskelsen vi kommer til å få. Uansett om for de som har trodd, og de som ikke har trodd. Mm. Så det her er på tide, er det ikke det heter? Det er på tide. Og vi får bare vente og se. Så Mm. ja, for å oppsummere litt her. Vi ønsket jo å lage denne episoden for å snakke sant selv. Mm. Om hvor vi står, for vi snakker jo veldig ofte, vi snakker jo hver dag fordi vi jobber så tett sammen. Og at vi har også lyst til å ta et klarere standpunkt i forhold til at spiritualitet for oss er ikke bare ascension, angels, up there. Det er faktisk veldig menneskelig. Og jeg har også lyst til å nevne fine spirituelle lærere som Lee Harris sa det samme som jeg mener. Hvis du føler at din kraft blir tatt bort fra deg, run the other way. Mm. Og jeg har noen kunder og sånn som har kommet til oss og som har fortalt om kurs de går på, hvor jeg bare tenker, altså min mening er run the other way, altså. Hvor det er, hvis du ikke gjør det her, så kommer du til helvete. Hvis du ikke gjør, altså det er jo det religiøse egentlig, baksiden ved religion. Det er mye vakt med religion, men det er også mye negativt, ikke sant? Hvis du ikke følger min vei og så videre, du må gjøre det på en spesifikk måte, hvis ikke får du masse karma. Der er ikke jeg, altså. Jeg Jeg tror, altså jeg må bare, ja, mm. bli ferdig med tanken. En god spirituell lærer viser deg din kraft, og du skal finne din sannhet, din nordstjerne, din vei hjem, og det er der vi står. Jeg sitter ikke med svaret, du sitter ikke med svaret. Vi forsøker å vise visdom og kjærlighet, og hjelpe folk finne veien sin hjem. Men vi har ikke det store bildet. Og jeg tenker at det er altså det som skjer nå, du sa det som han nevner, eller det som var definisjonen av Ragnarok, altså Mm. såkalt guder, hva nå enn vi definerer som guder. Og det gjør jo at
hver og en av oss som enkeltmenneske må ta mer ansvar. For kanskje har det vært sånn at vi i veldig, veldig lang tid igjen ubevisst har latt andre ta ansvar og ta avgjørelser for oss. Det spiller ingen rolle om det er i det private, eller om det er i form av ledere, eller uansett hva det er. Og noen har jo reist, liksom, hva heter det for noe, hevet flagget og viftet lenge, men de fleste av oss har ikke gjort det. Det er noe med at det er behagelig å la noen andre styre, det er behagelig å la andre ta avgjørelser. Men når ting raser, og dette raset har gått, så er det en invitasjon til hver og en til å trå kanskje enda tydeligere inn i vår egen kraft. Bruke det ordet du ofte bruker, det er et veldig fint ord. Men også det å våge å kjenne etter, ok, nå når jeg ikke da skal bare lene meg til en annen, eller til dette systemet, hvem er jeg da? Hva Mm. kan jeg da utrette? Hva er jeg i stand til? Når Mm. jeg nå må stole enda mer på meg selv, og sånn sett ta et større ansvar selv. Mm. Og da kan det være igjen at det flere vil våge å raise their voice som ikke før har gjort det, fordi de kjenner ok, nå kan jeg, nå må jeg. Så at det er en omveltning sånn sett også, det er jeg veldig Ja, sikker på. altså lage den podcast-episoden om det du Ja, egentlig har lyst til å snakke om, eller starte den bloggen, eller gå for dine drømmer, for dette er tiden. Og det ja, sies også, det var noen som kanaliserte på showet, på YouTube-showet vårt, at denne tiden vil bli støttet, altså energiene vil støtte businesser som kommer fra hjertet. Og så fikk jeg også en tanke om at herlighet, våre politikere burde jo gått, altså det burde vært pensum for dem å gå gjennom et personlig utviklingsprogram. For at de ja, skulle virkelig komme i kontakt med deres dypere intensjon om ja. hva de skal utrette og hvorfor. What is their big why? For Mm, hvorfor de skal bli statsminister eller finansminister. Hva er deres verdier, for eksempel? mm. Og at det er out in the open. Hva er dine 5 hovedverdier? Jeg drømmer om en tid der vi er der. Åh, den støtter jeg. Det er en nydelig tanke, og jeg velger da å tro og håpe at det er dit vi går. Ja. Og min oppfordring til alle dere som lytter i dag, da, det er også å se inn, ikke sant, i ditt eget forhold til deg selv, til din partner, til jobben din. Lever du sant? Føler du at du er i den rette jobben? Føler du at du snakker din sannhet til din partner? Ser deg selv med sannhet? Og hvis du føler at jeg er ikke helt autentisk, ikke døm deg selv for det. Fordi at vi alle på autopilot går og har en maske. Jeg også. Selvfølgelig prøver jeg å være snill og hyggelig i sosiale settinger og er usikker av og til og alt det der. Så det er ikke en sånn, ja, nå er du autentisk, nå er du ikke det. Altså, det er jo en prosess. Det å Mm. kjenne hvordan kan jeg være mer autentisk. Men det er det jeg hører tiden handler om. Det er at vi skal være autentiske, og så må vi kjenne hva det er for hver og en av oss, da. Så kanskje vi skal ja, avrunde med å bare egentlig dele litt om hva som skjer på Wisdom from North også, hvis noen har lyst til å Mm. lære litt mer. Jeg snakket jo om at jeg skriver en bok. Nå vet jeg ikke når den kommer, for det tar lengre tid enn jeg trodde. Men vi har jo et medlemskap der vi er opptatt av spirituell utvikling, personlig utvikling, som handler om, altså det er litt sånn spirituelt Netflix da, hvor man får ulike masterklasser hver måned, og oppgaver hvor du går inn i deg selv. Og vi har online-kurs, det ultimate selvkjærlighetskurset, og vi har jo podcastene. Og du jobber jo med det tekniske, Ragnhild, og jobber Mm. iherdig med å flytte alt det vi har hatt på en plattform over til en annen, for at kunden skal få det mye lettere, og så Ja. videre. Så du er jo en iherdig prosess der. Ja, det er tanken, og jeg gleder meg. Jeg gleder meg veldig til vi skal involvere medlemmer spesielt, for det blir jo noe nytt i dette nye. Og det som er litt fint, det har jeg ikke tenkt på før akkurat nå, det er jo at i dette medlemskapet så er det jo litt det vi snakker om nå. Det er ikke en sannhet eller en teaching eller en vei, eller det er rett og slett perfekt sted å være da, i disse tider hvor vi kanskje er alle sammen litt på leting etter den nye sannheten hermetegn om oss selv, og kunne gå dypere.
Og det er akkurat det vi ønsker å gi til det enkelte. At her kan du plukke og finne ut hva er det som passer meg, og hvilke personer er det som passer meg å lytte til. Så og rent sånn teknisk så blir det store, spennende endringer i la denne våren og sommeren. Som jeg både gleder meg og gruer meg litt til. Kjenner på ansvaret der. Men jeg vet at det blir til det bedre. Ja, vi har aldri for lite å gjøre her i Nei. Wisdom from North. Men tusen takk for at du var her, Ragnhild, og herlig å prate med deg og drodle med deg. Og tusen takk til alle dere som lyttet. Og hvis du vil høre mer av disse episodene som jeg refererte til, så kan du bare gå til wisdomfromnorth.com. Vi har 2 websider, en på norsk, en på engelsk. Wisdomfromnorth.com er for alle engelske ting vi gjør, og engelske episoder, og wisdomfromnorth.no er der vi har alt materiale som vi tilbyr på norsk. Så takk for at du lyttet i dag, og må du skinne det lyset du er.